Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars. Jeg tenkte dette skulle bli en bonusvideo, men det kan hende her videoen kommer i stedet for noen. Eller så blir det en annen video, en bonusvideo. Jeg fikk så lyst til å spille den inn. Og det er rett og slett sånn at jeg har fått spørsmål ganske mange ganger om at jeg har kjøpt med følgere. Så jeg tenkte å se litt på den saken, fordi at nei, jeg har ikke kjøpt med følgere. Jeg har bedre ting å bruke pengene mine på, og dessuten er det en idiotisk ting å kjøpe seg følgere. Men jeg kan vise dere kanalen min, noen av mine sosiale medier, og vise dere rett og slett, kanskje, jeg vet ikke bevis, men altså logikken på at jeg har mye følgere, men kanskje ikke så mye respons på liksom videoer og sånn her. Det vi kan se på YouTube-kanalen min først, og jeg kommer til å se litt ned nå, fordi at jeg filmer skjermen min. Så jeg vet ikke, er det her en vlogg? Vi ser det. Kanalen min, Miss Hillerud 90, har over 6000 følgere. Hvis vi ser på videoene mine, så jeg ikke ser tallet så veldig høyt. 173, oi, oi, oi. Så som dere ser, så er det litt ymse. Her er det en stream, for eksempel, som har fått 35 views, eller streamopptak, da. Her er en annen streamopptak som har fått 32 views, oi, oi, oi. Så som dere ser, så samsvarer ikke helt tallet. Og jeg kan skjønne at noen tror at jeg har kjøpt følgere. Men det dere må huske på er at jeg har holdt på med YouTube. I september er det 10 år siden jeg startet med YouTube. Så hvis vi går og ser på de eldste videoene mine, så har de en god del mer views. Og noen av de her, eller nei, de her er ikke privat. Men jeg har også satt noen på privat fordi at de var så elendige. Men hvis vi ser på for eksempel den første Don't Starve-videoen min, så har den fått 25 000, og det er 8 år siden. Det er fordi at i den tiden så ble jeg med i Sioko. Jeg var gjest på Adexio sin kanal, og Adexio er en stor norsk YouTuber. Så det vil si at siden folk som likte han Adexio, de for også over til min kanal, og begynte å se på de elendige videoene jeg har lagt ut. Og derfor har jeg liksom videoer som er 25 000. Jeg vet ikke hvem som er mest populær. Skal vi se da? Jo, det er faktisk den. 25 000, 20 000, 15 000, 14 000. Og så videre og videre. Videre, faktisk. Så det er jo ganske logisk at en gang i tiden så har jeg hatt aktive følgere. Men så vokser folk opp, kanskje de slutter å se på meg, kanskje har de laget seg nye brukere, og ikke liksom bruker den brukeren lenger. Videoene mine blir kanskje ikke anbefalt til dem lenger, og veldig mange vet ikke at den der abonnentssiden faktisk er en ting. Så de fleste går bare på startsiden og liksom ser videoer derifra, i stedet for å gå på abonnenter og se liksom der, sant? Og da får man jo det problemet at det ser ut som at man har veldig mange følgere og er veldig, veldig populær. Men så er man kanskje ikke det lenger. Og det, altså, for min del, altså, jeg kan synes det er litt kjedelig noen gang. At det liksom bare, ok, jeg får knapt 100 views nå, sant? Men det er enda 100 personer der ute som ser på videoene mine, og det er jo litt kult da. Og så hvis vi ser på Instagram, så er det samme opplegget. Her har jeg 875 følgere. Jeg har hatt over 1000 følgere der. Noen har forsvunnet etter hvert. Enten har de sluttet å følge meg, eller så har de kanskje ordnet seg nye brukere, kanskje de har sluttet med Instagram, sant? Så her er vel den posten som har gjort det best liksom de siste ukene. 13 likes, hvor mange av dem er liksom familien min, for å være helt ærlig. Og det samsvarer jo heller ikke helt. Men hvis jeg nå går tilbake
tusen år i tid. Det var ikke så enkelt å finne storhetstida mi på Instagram. For å være helt ærlig. Her er det 2019 da. Så her har jeg sånn 78 likes, 33, sant? Da begynner det å bli litt bedre. Jeg vet ikke, hvis jeg går enda lengre tilbake. Sånn som her da. 80 likes, 95, 85, 88. Se her, det her er fra dere splay-dagen jeg var med, for eksempel. Sant? Da begynner det å bli litt mer likes da. Ikke at jeg fikk hundrevis av tusenvis av likes på Instagram. Men det var veldig masse følgere som kom ifra Adexio, sant? Og det samme med, jeg vet ikke, Twitter. Det er litt mer annerledes igjen, fordi at der også kom det sikkert følgere fra Adexio sin kanal. Men jeg tror også at veldig mange av dem som følger meg på Instagram er såkalte puppedamer. Dem som kanskje sender deg PM og skriver, hei, har du lyst på XXX? Har du lyst til å se pene bilder av meg? Sånne der type folk. Så det er ikke så mange likes jeg får på Instagram nå, fordi jeg Twitter. Det er liksom sånn en her og der, liksom. Men jeg har jo en god del følgere. Og det er igjen på grunn av Adexio og min storhetstid når jeg var populær. Da er jeg liksom gammel og rynket og ikke like interessant lenger. Så det er rett og slett det. Og dessuten, jeg sa at det er idiotisk å kjøpe seg følgere. Og det står jeg bak. Fordi at hvis du kjøper deg følgere, så kommer det til å skade kanalen din i det lange løpet. Fordi at enten så blir det oppdaget, og kanalen din blir slettet. Eller brukeren din blir slettet hvis det er sosiale medier og sånn. Eller så skader du deg i algoritmen. Fordi at er det noe YouTube og andre sosiale medier ikke liker, så er det følgere som ikke er aktive følgere. Og hvis det er veldig få av dine følgere som faktisk er aktive på din kanal eller dine sosiale medier og sånn, så blir videoene dine og bildene dine og sånn der vist til enda mindre folk. Så det er en sånn der ond sirkel. Og det går over an å kjøpe seg liksom seere og likes og sånne der type ting. Og, men hvorfor bruke penger på sånt? Hva er vitsen? Bare som man har noe skryt av, liksom? Det er jo ikke noe skryt av når det er fake. Det er liksom det jeg tenker da. Så det er egentlig det som er grunnen til at jeg har såpass mange følgere, men så lite seere. Det er at jeg har holdt på lenge, min storhetstid er over. Jeg fikk mange følgere ifra Adexio, for å være helt ærlig. Som kanskje ikke er aktiv lenger. Altså, ja. Men det er bare sånn det er når det kommer til liksom sosiale medier og YouTube. Og jeg ser ikke noe poeng i å jukse med det. Det er bare sånn det er. Jeg får være glad for det jeg har, tenker jeg. Jeg er veldig fornøyd når jeg runder 100 views på en video. Hvor jeg før i tida fikk sånn gjennomsnitt i alle fall et par tusen. Så ja, jeg kan ikke si at jeg tjener noe mye peng på YouTube for å se det sånn. Men jeg har et par Patreons. Jeg har et par Patreons. Det er nemlig han Koffein og han Tedro. Tusen hjertelig takk for dere. Færre dere, til dere. Til dere? Ja, til dere. Gud. Vi kan for så vidt gjøre en ting før vi går, og det er å se på Social Blade. Ok, jeg tror det her er den beste statistikken jeg kan klare å finne. Avspillinger etter dato. Jeg har velgt... jeg tror jeg begynte i september 2012. Det ser i alle fall sånn ut. Så her ser dere, det begynte å liksom... popper inn et par views her og der. Og så ble jeg med i COK. Var kjent med Adexio. Bare på grunn av at jeg var med i COK. Så
så begynte liksom å bli litt høyere da. Og jeg husker ikke helt når jeg var gjest til Adexio for første gang. Kan det være det spiken her, muligens? Kanskje? Muligens? Så dere ser sånn her gjennomsnittet mitt på dagene da. Her var det også en høydepunkt. Og så gikk det litt sånn jevnt ned. Nå høyde her. Og så gikk det litt sånn tilbake da. Og det her er jo avspillinger. Men hvis vi for eksempel ser på video for eksempel, så ser dere her er det også liksom de høydepunktene. Hildurianja, her. Den lilla er Next Car Game. Den ble også meget populær på den tida. Blå. I Don't Starve. Hva er den rosa da? Minecraft episode nummer 6. Grønne er Sims. Så dere ser, det er de videoene som også har mest views på kanalen min. Og det er liksom, hvis man ser borti her da, er det sånn en og annen view på dem også. Men det er absolutt borti her. Jeg hadde mest aktivitet på kanalen min. Ja, her ser dere også, det er det samme. Det spiken der, jeg vet ikke helt. Var det når jeg ble med i COK? Eller var det en spesifikk video jeg la ut? Jeg vet ikke helt. Men i alle fall, dere ser det samsvaret liksom med hverandre. Det er ikke en som ser det her, og det er jo avspillinger etter abonnentstatus da, så blå er uten abonnenter, det grønne er med. Og dere ser det er liksom, spikene er der. Det er ikke noe, ja. Det er ikke noe her bortpå hvor det plutselig er sånn her, wiii, uten noen grunn. Det er rett og slett i videoen, og i den tida hvor jeg var populær, rett og slett. Fordi, eller, populær i sånne her gåseøyne, på grunn av COK og Adexio. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt det, men det er ikke noe annen forklaring på det. Så nei, jeg har ikke kjøpt følgere, og hvis du vurderer å kjøpe følgere, ikke gjør det. Det er bare idiotisk og feil bruk av penger. Rett og slett. Takk for at dere så på. Husk å kommentere på mine og de andre vloggmarsjerne sine videoer. Da er dere med i konkurranse. Du kan vinne Left 4 Dead 2 og Torchlight 2. Bli med på det. Hvorfor ikke? Og takk for at du så på. Ha det bra.